oljeprisen har falt fra godt over 100 dollar fatet ned til 20-30 dollar fatet. Men det går ganske bra likevel. Vi har regionale problemer, men noen nasjonal krise det ikke. Altså. Bare se dere rundt, se på boligprisene, se på arbeidsledigheten. Ja, det ikke så galt. Altså. Hvorfor det sånn? Ja, for oss som blir våryra og tenker behandlingsregelen, så det opplagt at det grunn nummer en. Pengepolitikken leverer, lønnsoppgjøret funker. Det ikke så rart at det går ganske bra. Omstillingen i gang, den har vært i gang ganske lenge. Kronekursen svak, og dette ser ganske greit ut. Altså. Det trenger ikke gå så galt. Det noen skjær i sjøen? Ja, som god økonom så det alltid noen skjær i sjøen. Da. Jeg tror vel at de største skjærene i sjøen har med politikk rettet inn mot entreprenørskap, innovasjon, omstilling og skattepolitikk, kanskje. Dette områder som norsk økonomi kanskje ikke har hatt som paradeøvelser.